Nei, det tungt, ass. Når du bare i veien. Eller det ingen som forstår deg. Ingen som forstår det du brenner for. Alt jeg gjorde, det blei bare... Det blei gærent. Jeg følte jo på en måte at... Nei, unnskyld meg, altså. Men så snudde alt. Jeg møtte en liten fyr som så meg. Som trodde på meg. Tenk å få drive med det beste du vet. Og samtidig gjøre Oslo mer miljøvennlig. Oi, da jeg tilbake på jobb, gitt. Oslo har verdens største optiske sorteringsrobot, Bagsy. Hvis du legger alle posene i samme dunken, så ordner han resten. Takk for at du kildesorterer.